24. plass i prologen. Slått ut nå i det andre av fem kvartfinale hit. Kan du si litt om løpet og strategien for løpet? Ja, altså, det var jo... Prologen synes jeg gikk litt tungt, og var litt overrasket at jeg greide å komme meg videre, faktisk. Og da var det egentlig bare å forberede seg til å gå kvartfinale. Og jeg synes det kom overraskende bra ut. Prøvde bare å holde posisjonen min som 2-3 der, og det synes jeg gikk greit. Så gjorde jeg et par feiltak nederst i siste bakken, og da kom jeg litt bakpå, men hentet meg greit innatt, og så ble jeg litt stiv på oppløpet, rett og slett, så var det litt lite å dytte med, og da går det ikke fort nok. Det er små marginer i sprint, og Emil som hadde nummer 4. beste tid, han rakk ut han nå. Ja, han gjorde det, og det viser at det er veldig mange som er veldig like gode, da. Og da må du må prestere på topp, skal du greie å gå hele veien, og alt utstyr skal stemme, og ja, alt skal klaffe, og da er det, hvis du har et lite feil her, så er det nok til å gå ut. Videre nå, blir det Gålå neste helg? Neste helg er det Gålå, så da blir det klassisk sprint og distanse klassisk der, så håper jeg at formen blir litt bedre til da, og så satser på at det går enda litt lenger i sprinten og litt høyere opp på resultatlista på distansen nå, så det kan bli bra det. Men det er ikke galt å gå på heimbane på Veistølen, det er moro. Ja, altså heimbane og heimbane, men det er vel det nærmeste det kommer i hvert fall på slike store renn, så da, men det er veldig morsomt å høre alle som heier rundt i løypa og bli lagt merke til da. Det er morsomt.